Hallo, hallo, og velkommen tilbake til min kanal. Jeg heter Per Magnus Midtly, og i dag så skal vi ha noe som jeg har lovt. Jeg lovte da jeg fikk 1000 abonnenter på min YouTube-kanal, at jeg skulle ha en giveaway av en genser, og den genseren er den samme som jeg har på meg her nå. Ghost Stories Crew. Ghost Stories Crew genser. Og du kan faktisk vinne denne genseren her, og hvordan du vinner denne genseren her, det får du vite i slutten av denne videoen her, så følg med. Nå i det siste så har jeg drevet med opppussing av mitt eget hus, og det er derfor jeg ikke har lagt ut noen videoer på YouTube. Jeg har lagt ut litt på TikTok, men det er mindre enn jeg pleier. Men nå så er vi ganske ferdig med opppussing her, jeg mangler bare litt rann, og da tenker jeg altså å lage en video og legge ut hver eneste uke, og da er det liksom litt spørsmål til dere. Hva vil dere se på denne kanalen her? Av videoer. Det er jo serien Hjemsøkt, og så er det True Crime-videoer, metallsøke-videoer, som jeg har lagd nå hittil. Har dere noen forslag til andre videoer? Jeg vet at det kommer til å komme spørsmål om spøkelsesjakt, spøkelsesjakt-videoer og sånne ting, og det kommer da det kommer, fordi at det tar litt tid å lage de, fordi at når du reiser på et sted på spøkelsesjakt, så skal du være der i 10 timer. Du skal være der en hel natt, kanskje mer også. Da må du se gjennom alle de opptakene, og vi har kanskje 5-6 kameraer, ikke sant? Det er 50-60 timer opptak per lokasjon, og det tar litt tid, pluss alle lydfilene du skal høre gjennom, og så skal du sette alt sammen til da en video. Så det er en del jobb med faktisk spøkelsesjaktvideoer, men det kommer da det kommer. Det kommer en video fra Frammegården nå til Halloween. Den blir bra. Så får vi se hva som kommer mer enn det. Jeg vil gjerne at du sender meg forslag til videoideer som jeg kan gjøre. Og gjerne gå inn på Instagramen min etter permi28. Legger en link i beskrivelsen her nå til Instagramen min. Gå inn der, følg meg der, og send meg en melding på hvilke ideer, hvilke videoer du vil se på denne her kanalen. Så, da er vi tilbake til den genseren her igjen. Og Ghost Stories Crew genser. Hvordan kan du vinne den? Jo, du kan vinne den rett og slett med å bare like videoen, abonnere på min kanal, Per Magnus Midtly, og kommentere under «Jeg vil ha genser». Enkelt og greit, kommenter under «Jeg vil ha genser», abonner på min kanal og like videoen. Og gjerne del den også med venner og andre du kjenner, slik at de også får en sjanse til å vinne en Ghost Stories Crew Norway genser. Så med det sier jeg bare lykke til, og så ha det bra.